van de ton, of hier al een schikkelijk applaus, meneer Dommel. Daar is de take-off, en dat is zo goed til nu, zo zijn er al de 16 jokken. Fantastisch godt å se på. Dette er en modern modell for de hopp. De flere som skal ut i Navien, da ser vi flere kommer en kar her. De flere som skal ut i Navien, de hadde gule vinger og grått strå. Selv i dag brukes blant annet havet som treningsfly for piloter som ønsker å fly. Har fått sin militære utdannelse på